Ingvild Kjerkol, hva vil du som minister gjøre for at den offentlige helsetjenesten skal kunne både rekruttere og beholde kompetent personell? Da må det være et arbeidsmiljø hvor det er mulig å trives i. Det må være faglige utfordringer. Det handler om ledelse og hva man klarer å få til på den lokale avdeling og virksomhet. Så vi må bruke alle regjeringens virkemidler for å ivareta personellbehovet i årene som kommer. Vi må sørge for at man får muligheten til å etter- og videreutdanne seg. Vi må også selvfølgelig sørge for i helsetjenesten at vi ikke har ufaglærte som går ufaglærte over lang tid. Så vi må rett og slett bygge kompetanse, bygge opp de folka vi har, ta godt vare på det, og så må de selvfølgelig samarbeide på tvers av helseprofesjonene. Det handler om hvorfor forsvinner man ut av det offentlige helsevesenet. Man må se på tjenesten man leverer, man må se på organisatoriske ting som for eksempel turnusplaner og den type ting, tror jeg er viktig for mange. Og det handler om at man må få tillit til de ansatte som skal gjøre jobben der ute. Hva mener Høyre må gjøres for at det offentlige fortsatt skal være en attraktiv arbeidsplass for helsepersonell? Ja, både offentlige og private arbeidsgivere innenfor helse, og ideelle, må jeg si, har et stort ansvar som arbeidsgivere. Sørge for at arbeidsmiljøet er godt, sørge for at det er god ledelse, satse på det, satse på det personellet du har, etter- og videreutdanning av personellet. Og så tror jeg vi er nødt til å innse at vi får ikke unge studenter til å velge helseyrker hvis ikke de vet at de går inn i en 100% stilling, at de kan på en måte leve fulle og gode liv ved siden av jobben, og at det er et organisert arbeidsliv som du kan stå i som helsepersonell gjennom hele livet og gå av med pensjon når du er gammel. Ja, når helsepersonell selv svarer på denne type spørsmål i undersøkelser, så påpeker man ofte de fysiske omgivelsene. Det betyr at vi må investere i det som er moderne sykehusbygg og anvendelig teknologi som letter arbeidsoppgavene i hverdagen. Og så må det være en god faglig ledelse. Man må få brukt kompetansen sin riktig, få lov til å bruke seg selv i møte med pasienten. Ja, man må ha tillit til de som skal jobbe der, og de må føle at de er på en attraktiv arbeidsplass. Og her handler det også om ledelse. Vi må være mye tydeligere på ledelse, på god ledelse, som sikrer at folk trives på jobben, har det ålreit og interessant på jobben. Hva mener Legeforeningen er det viktigste som må gjøres for at man både kan rekruttere, men også beholde kompetent personell i den offentlige helsetjenesten? Man må tørre å snakke om arbeidsforhold, men det må være levelige arbeidsforhold. Og man må tørre å snakke om lønn, men man må også tørre å snakke om kompetanse og det å føle seg trygg i rollen. Og da betyr det at legene blir, for de setter fagligheten og å ha god kompetanse utrolig høyt. Men vi må verdsette det arbeidet de gjør, sånn at de ønsker å bli i den offentlige helsetjenesten.